Se der, ja. Her er han. Dagens fangst. Funker harpen, vet du. Se på dette. Dette er ikke gærlig. Grunt, Schoolmaster Snapper og Barnjack. Ja. Det blir både heimat i kveld, og det blir mat til oss. Perfekt. Perfekt. Oi! Oi! Det var en lemmen, det. Han vil jo ikke slutte. Jeg har ikke krok på noen ting, han bare gidder ikke å la han. Se, han mistet den, og så spiser han. Ja, der slapp den. Alright. Takk for nå. Dagens underholdning. Da er det Vebjørn 50 leker belis med per hai. pers. Hæ? 50 belis per pers, 50 belis per pers. pluss tips. Pluss tips. Ja. Tips er ikke inkludert i den prisen. Aldri inkludert når Vebjørn gjør noe. Nei. Det går nå mot slutten av vårt opphold på øya, og det har vært helt magisk. Dette kan man kalle friluftsliv på sitt aller beste. Vi har lært og erfart så mye av den uka vi har vært her. Men vi har jo ris. Fra å starte turen med usikkerhet, kaos, minimalt med mat, uten strøm, til faktisk det å mestre, få kontroll og sette ting i den daglige rutine. Ja, bra dag. Man hadde den perfekte kombinasjonen mellom å sportsfiske, for eksempel bonefish, og sanke mat med fluestanga, men også med harpun. Vi kunne lære av hverandres ferdigheter, Første bokstav. Det. Barjack. Ja. og vi kunne nyte dagene med å gå langs stranda og sprette en kokos eller to. Men selv om dagene gikk fint, og vi hadde full kontroll, stemningen var god, så følte vi at det var noe som manglet. Vi visste ikke helt hva det var, før Vebjørn en vakker morgen fikk kallet over seg og iverksatte Nannestad-metoden. Hva er det skal jeg fiske for nå, da? Hvilken fiskemetode er det vi kjører? Dette er et spesialutviklet metode fra Nannestad selv. Er det? Kongen av Nannestad, som vi kaller den. Nannestad for Nannestad. Han Nannestad, han har vært i Baileys. Crevel Jack var det vi manglet. Karibiens svar på Giant Trevally, som går under den kjente forkortelsen GT, eller GT. Fytti rakkeren for et monster av en fisk. Vi snakker krefter i den skala at en barracuda blir tam i forhold. Dette ble menneske mot fisk, der fisken er desidert på hjemmebane. Nei, der røyk den. Faen, ass. Ja. I de utholdige lange fightene måtte vi se at både flueliner og sneller går tapt i forsøkene på å lande en jack. Men vi var fast bestemt på å lykkes. Det er fisk! Stor fisk! Å, fy faen, det bare går, det går. Se på dette. Se på dette. Jeg må ha hjelp, jeg!
Dette er helt sinnssykt. Satan. Det er flere hundre meter på backingen. Ja, men den er så svær. Ja, men jeg tenkte jeg er på nedsiden av bøya. Jeg tenkte jeg må komme meg vekk fra den. Nei, men han gjør det nå. Jeg tenkte jeg måtte komme meg på nedsiden. Bare dura på. Men vi må kobles. Jeg har ikke sjans til å drive og navigere her. Nå kommer han imot. Nå kommer han. Vent, jeg får tatt åra mi her. Vent litt, han kommer. Ja, bare fokuser på kjøret. Du ser du at stangen går rett ned? Ja. Så du sitter i korallen, men bare fortsett da. Jo mer inn du får, det bedre. Ja. Men du sitter rundt en korall. Ja. Har du med noe dykkermaske og sånn, eller? Ja, det. Jeg tror han er gone. Eller nå, kanskje han får fisken. Jeg tror han er gone, ja. Ja, den er gone, for å si det sånn. Men der hadde han på så lenge jo. Det var skikkelig surt. Jeg følte jeg var så nære 2 ganger. Etter å ha ødelagt både flueline og hjullager i snella, så skulle Vebjørn få teste kreftene. Da har Vebjørn på fisk. Nå kommer han inn i som et uvær her. Vi får se. Der kom. Får du den, Tuva? Har du sett den? Nei, ikke sett den. Har du? Nei. Er den? Ja. Dette er noe stort nå. Dette er noe stort, det er større enn en barracuda. Ja. Ja. Det er det altså. Se på det. Det er langt på backingen. Oi, oi, oi. Mens jeg kjørte inn med stanga i munnen, så bare... Jeg følte jeg mistet 300 meter bare på den kjøreturen. Han er Jack. Ja, det har vært fett det. Det har vært kult. Men da er det en gigantisk Jack. Ja, det er en gigantisk Jack. Skal det være noe grouper eller noe sånt? Ikke grouper, tror jeg. Men det var ikke noe rev akkurat der du drev på da, så... Nei, så jeg tror ikke grouper. Du må håpe og tro at det er en... Jack. Ja. Ja, for nå føler jeg at sveivet og sveivet og sveivet og sveivet. Ser noen flueline her, eller? Ja, det er noe. Oi, monsterbølge. Her ser fluelina. Der er lina. Der er fluelina. Der er fluelina. På snella. Der er den på snella. Det er god følelse. Det er god følelse. Da mister vi ikke den. Jack! Det er Jack! Det er Jack. Og vi søren. Jævlig fett. Jævlig. Se på den da. Fy flate. Se på den da. Se på den da. Her snakker vi. Da snakker vi Jack. Det er sånn det skal se ut. Dæven, så se. Det er GT-en sin, det. Det er jo ikke en GT, men den er jo Det søren. ligner jo på en GT. Det er som en GT. Å, fy flate. Fy flate. Det er helt rått. Det er sjukt. For et monster. Herregud. Denne gjorde 300 meter ut for oss da. Ja, den gjør utras. Det er helt fint. Fy fader, du har det, ass. God feeling. Ja, kult. Det var gøy, den lille kajakken. Det var det vi håpet på da. Få en ordentlig Jack. Ja, det var det. I kanalen på kvelden. Ja, det fikk vi. Det fikk vi.
dag, ja? I dag kjølfanget fisk I dag. Som vanlig. Som vanlig. Som hver dag. Back to Norway, hæ? Deilig å sitte på en sofa igjen, altså. Jeg må jo ta avslutningen, fordi alt gikk så sinnssykt fort. Og jeg fikk ikke filmet alt, fordi at vi gikk tom for strøm på kamera. Det var ikke mer igjen. Minnekortene var fulle etter helt episk uke. Men det skjedde veldig mye den siste dagen som jeg har lyst til å fortelle om. Fordi det gjør noe med inntrykket av hele denne turen her. Først og fremst, på slutten av nest siste dagen så tråkker jeg på et korall, ligner på et sugerør. Sterkt, altså skikkelig skarpt. Jeg vet ikke om du ser merket der. Fått et merke der. Jeg tror jeg har fått et evighetsmerke, altså, fordi det var så skarpt det korallet. Sto opp sånn, tråkket på det, gikk tvers gjennom skoen, og jeg merket ikke før det butta I beinet mitt inne I foten her. Så den fortsatt vond. Så da ble det gående halte I 2 dager på det der. Det var lite digg. Og ikke nok med det, så ble hele turen utsatt med, eller forlenget en dag på grunn av dårlig vær. Gjorde oss sykt stresset, fordi jeg skulle rekke et fly dagen etter. Så det var liksom sånn at når fortalte om det da, at det her går ikke, vi må hjem liksom. Så var de også litt stresset. Så det endte med at de hentet oss klokka 6 om morgenen dagen etter. Kjørte oss ut på det åpne blå hav, store dønninger, sikkert 4 meter høye, sånne rolige dønninger da. Der stod vi og plasket uti, og ventet på en annen båt, en skipper som hadde mye raskere båt, og veldig god til å kjøre på sånn type vær da. Så plutselig dukker han opp, og han legger seg inntil, og vi må liksom ligge på bølgen der, timer, hopp, over den andre båten. Dette var småbåter, altså, så det var liksom, du var preget. Og han hopper over den andre båten mens vi ligger der, og han kaster over bagasjen og over, og rett inn da. Og så ser vi at vi ikke rekker transporten min videre, så da tar han og ringer og styrer, og får satt meg på et sånn privat lite Cessna-fly over til Belize City Airport da. Så kom jeg meg dit. Det ble en ekspedisjon der man må overleve og holde ut I tropisk klima, og det er spesielt. Det var annerledes enn jeg trodde. Det største utfordringen kanskje jo å drikke nok vann da, for du svetter jo konstant. Så drikke for ikke tisse veldig, veldig gult. Det viktig. Jeg kjente ofte på morgenen at du hadde litt sånn småhodepine. Så jeg ofte hver morgen tvang I meg nesten 1,5 liter med vann. Bare for å la kroppen leges da. Og så drikke kontinuerlig utover dagen. Så det var en stor utfordring. En annen utfordring at du bruker mye energi på å skaffe mat. Så du blir veldig sulten. Du bruker masse energi på å finne maten, som gjør at du ikke blir mye mat. Så det utfordrende, krevende. I tillegg så var det jævlig mye mygg og sandfluer når det var vindstille, spesielt inne på øya, så jeg utrolig glad for at vi bodde over en også hadde en hytte over vannet, for ellers tror jeg det hadde blitt etjobb. Tror det hadde vært helt hadde vært helt forferdelig. Og så møtte vi på skikkelig uvær da, som gjorde at vi, det var litt sånn taus stillhet. Litt fordi at vi sikkert var litt redde og bekymret. Liksom, hva skjer hvis du slår ned liksom, en hytte her? For du føler at det var blant de høyeste punktene der, ikke sant? Og det slo ned på øya, så det var jo brutal følelse på kroppen. Så, og så det jo sola da, veldig sterk, og når du I vann hele tiden, så det vanskelig å beskytte seg nok med solkrem. Men samtidig så vil man ha litt sol på kroppen nå da, og ha litt lufting og sånn, så det ble jo at man gikk litt I baris innimellom. Men det å følge med og være obs på ikke bli solbrent og så videre var også en utfordring. Men det gikk bra da, vi hadde jo klær, så det var bare å kle på seg når man følte, men vi var flinke til å fortelle hverandre at nå du litt rød der, nå du litt rød der og så videre. Men
En utrolig fin erfaring, lære masse, det friluftsliv på sitt beste. Vi reflekterte litt rundt det. Det liksom litt som å være på en ukeekspedisjon på Hardangervidda og gå den. Bare det litt andre miljøer da, men prinsippet mye av det samme, og man må liksom kunne litt friluftsliv for å mestre eller ha en god feeling av en sånn tur. Men det var utrolig lærerikt, og det å kjenne tropisk klima på kroppen på den måten, det var spesielt, og en utrolig fin erfaring. En annen ting som var helt spesielt da, det var jo selvfølgelig omgivelsene i vannet under overflaten. Å herregud. Det nok, jeg har ligget og plaska og sett gjennom en snorkel og dykkermaske, ikke gjennom snorkel kanskje, gjennom en dykkermaske mange ganger, og mange steder. Men det her det vakreste stedet jeg noen gang har snorklet. Og så utrolig mye fiskeliv, haier og koraller av alle mulige størrelser og farger. Helt magisk. Og så må jeg si litt sånn, for veldig mange har spurt meg nå, mens jeg har lagt ut storyer og sånn underveis, hvordan liksom finner du en sånn tur? Og svaret på det sinnssykt mange timer på nett i forkant. Masse planlegging. Jeg elsker å sitte på Google Maps, bla meg rundt i hele verden, prøve å finne områder som liksom ikke så kjente da, og ha litt unike særpreg. Vi var i Amazonas i Colombia, helt magisk, utrolig feeling. Et sted som ikke så berømt for sitt fiske, men så viser det seg å være helt sinnssykt. Vi har vært i Kirgisistan og fisket, ikke sant? Og vært på fjell og fisket til ørret der på 3500 meter over havet. Hver minste ting du gjør blir slitsomt, men det liksom eksotisk da. Så liksom bruke masse tid på research. Nå var jeg heldig på den turen her at Vebjørn hadde jo litt erfaringer og vært mye i Belize, som hjalp oss litt veldig på det å snevre inn riktig lokasjon for oss da. Men man bruker masse tid på kart, masse tid på å lese på Google, søke masse tid. Så det nok en interesse i seg selv, ikke sant? Det å gjøre den researchen og være villig til å bruke masse tid på den jobben. Selvfølgelig du kan ta og bestille deg en tur og hoppe på og få en vanvittig opplevelse, men da må du også betale, ikke sant? Da snakker vi 30-45 000 minimum for en uke. Det har ikke jeg penger til. Eller man kan ha penger som sparer opp til det og få oppleve en sånn gang i livet sitt eller 2 eller 3, men jeg må ha behov for å reise ofte og oppleve mye, og da må jeg også klare å finne turer som lommeboka aksepterer det, og da må jeg bruke mye tid på nett, og det gjør meg ingenting, for jeg synes det utrolig gøy, og man blir jo da kjent med geografien da, og verden rundt, så nei, det en hobby i seg selv det også, rett og slett. Så, men ta gjerne kontakt, still spørsmål, jeg synes det utrolig hyggelig, jeg synes det veldig gøy å hjelpe andre. Så hvis du har noen spørsmål rundt turer, eller hva du tenker å gjøre, eller tips og råd, eller et eller annet, bare ta kontakt, så svarer jeg hvis jeg kan. Det synes jeg utrolig hyggelig. Nå kjenner jeg at jeg litt sånn der, jeg har allerede drittlei, det novemberværet, så nå har jeg faktisk å se på ny tur. Så det kan hende at jeg drar meg av gårde på januar-februar et eller annet sted, altså. Så du får bare bli med på kanalen her og henge på, så plutselig så ser du meg ute i verden et eller annet sted igjen. For det utrolig spennende å drive friluftsliv i andre miljøer enn det vi har i Norge. Det interessant, altså. Og man lærer så utrolig mye andre ting om friluftsliv som unikt på sin måte, da. Det utrolig artig. Så bli med, og så får vi se hva som skjer de kommende månedene fremover. Ha det.